Ja, nå skal jeg vise et triks hvor vi trenger å bruke denne norske enkroningen og denne vannflasken som jeg kan vise da ikke har noen ting i korken. Det vi gjør det at jeg tar denne kronen her, tar den frem på her og begynner å gnikke. Det som skjer da, det når du gnikker sånn, så utføres det, altså det plastet her, det blir på en måte varmt. Og gjennom plasten går enkroningen, og nå er den på innsiden av flasken. Tusen takk for meg.